I Asker har Frode og Egil stilt seg ved påkjøringen til E18 for å holde et øye med trafikken. Ja, nå det klokka 2 på natta, cirka. Ser om vi ser noen som skiller seg ut i trafikken ved å kjøre for fort eller kjøre atferd. Og da kommer det en Ford Mondeo som kjører ganske mye raskere enn øvrig trafikk. Han sover så da, det. Ja, det godt mulig. Han er bare så. Ja, la seg en bak han. For så vidt så virker det som han har en årvåken passasjer eller følger ganske godt med, for han bremser umiddelbart. Han kjører forbi påkjøringen og legger seg inn bak en bil som kjører i høyre kjørefelt. Allikevel så velger vi å legge oss etter for å se hvordan han kjører. For man ligger i 100, så har den avstanden der til bilen foran seg. Kan kjøre forbi. Han vingler litt da, ja. Han ligger litt tett opp i bilen foran, og jeg reagerer også på at han vingler litt i sitt eget kjørefelt, men det virker som han har oppmerksomheten på noe annet, eller kanskje har fått i seg noe han ikke bør når han er ute og kjører bil. Jeg må ta noe av, eller? Ja. Etter hvert så velger vi å stoppe kjøretøyet. Vi varsler med blått lys før avkjøringen til slependen, Billingstad. Stoppe her, ja. Egil går fram til bilen og tar en prat med sjåføren. Vi reagerte jo litt på farten da du farsker seg 90. Men så ligger du veldig nær den bilen foran. Det er jo ikke tillatt. Ved et søk på kjøretøy så kommer det frem at de skiltene skal tas, da den ikke har vært på EU-kontroll. Så jeg gjør Egil kjent med det. Bare trekker pusten godt inn og så blåser fart inn i røret. Egil får gjennomført en rask blåseprøve av føreren før han lar mannen kjøre til et bedre egnet sted og stå parkert med bilen som er begjært avregistrert. Med skiltene tatt der, da. Har du førerkortet? Selvfølgelig, når fører ikke kan vise fram noe som viser at han kan kjøre bil, så blir vi litt mistenkelig om å gjøre noen ekstra undersøkelser. Det gjelder ikke for å kjøre bil. Han viser fram et pass fra landet han kommer fra. Jeg får opprettet en logg, kjøring uten gyldig. Og ved søk på det og navnet hans, så finner vi jo ut at fører er tidligere anmeldt for å kjøre uten gyldig førerkort. Se på natten, mann. Jeg er fem dager. Men det har ikke vært på EU-kontroll. Nei, det er kontroll på bil. Det der er omregistreringsavgift. Det er noe annet. Men EU-kontroll, jeg har papir på EU-kontroll. Ja, hvor er papirene på det da? Ja, du kan ikke få noe mer på skiftet. Ja, og der kommer det opp at den ikke har vært på det, og at det er begjæring om avregistrering av kjøretøy. Det er bruksforbud på kjøretøyet. Han hevder jo at alt skal være OK, men ifølge systemene så er det jo da åpenbart ikke det. Er det sant? Ja. Du vet ikke faen altså det har du hatt. Og så har du ikke førekort heller da? Jeg har ikke på meg det. Hæ? Jeg har ikke på meg førekort heller. Nei, hvordan skal jeg sjekke at du har førekort hvis du har bare førekort, og du aner ikke hvor det er, men du velger fortsatt å kjøre bil? Det blir umulig for meg å sjekke opp det. Jeg kan ikke ringe et og spørre om du har førekort. Du kan kjøre det hvis du vil. Nei, men du får ikke kjøre videre nå. Det skal ikke ha skilter på bilen din, du nå. Ta en spyttprøve, ja. Ja. Frode ønsker å gjennomføre en spyttprøve av mannen for å finne ut om han kan være påvirket av andre rusmidler enn alkohol. Ta ut tunga di. Skal jeg sjekke om du har tatt noe narkotika eller noe sånt? Når vi stopper biler sånn på natta, så tar vi ofte alkotest og sånn spytteprøve for å avdekke om de har tatt noen ulovlige rusmidler. Yes. Vi får bare vente litt. Den spyttprøven tar litt tid å analysere. Okay. Du har ikke tatt noen medisiner eller noen narkotika? Eller noe? Nei. Kjører man i ruset tilstand og blir tatt for det, så mister man jo førerkort hvis man har det. Og i tillegg så får man jo ofte et forelegg utifra hva inntekten din er, da.
Og i verste fall, hvis det er skyhøye verdier, så er det fengselsstraff. Diego har sagt det når du venter på en sånn nedtelling, ass. Det ligger en straff. Var det kanskje noe der? Ja. Positiv på amfetamin. Ja, fører her slår ut positivt på amfetamin på sånn drug wipe. Så vi skulle gjerne hatt en Maie som kunne hjelpe oss med å komme oss inn til legevakt. Da. Amfetamin kalles også speed. Man blir jo mer gira og sånt. Så det er jo ikke utenkelig at hvis du tar det før du kjører bil, at du kanskje kjører litt fort og ikke klarer helt å holde deg i kjørefeltet ditt. Yes, du må komme ut av bilen. Den slår ut på narkotika. Nei. Når vi konfronterer han med at den slår ut på amfetamin, så hevder han jo at han aldri har tatt det før. Den mener at du spytter ditt. Det er en verdi av det. Men det vi sjekker, verifiserer med en... Nei, det er det. Ja, du kan slutte det. Ja, så vi må på legevakta. Nå må vi jo få han inn for en blodprøve for å få avklart det 100%. Da. Så vi får en patrulje til å hjelpe oss med transport til legevakta. Og så er du ferdig etter det. Ok. Og hva ser du med damen mitt? Ja, hun får vente her. Har du noen lommene jeg kan stikke meg på eller noe sånt? Ikke... Kniver eller noe sånt. Penger min og passen min og telefonen. Mye penger da? Jeg har 16 000. Det er penger. Ja. Hvorfor har du så mye penger på deg? Jeg har gått av og har penger på meg. Ja, hva jobber du med? Jeg er snekker. Snekker? 16 000 i cash i lomma. Ja. Det må han jo ha, såpass. Ja. Snekkerfirma. Pokker faktura. Det er uvisst om pengene er lovlig inntjent, men Frode og Egil velger å ikke undersøke dette videre, da det har en lavere prioritet enn ruskjøring. Ta på beltet. Ja. Nei, men da hiver vi oss bare etter, vi. Fører blir hentet av en Maie, som får kjørt han til legevakta på Bærum sykehus. Og så følger vi etter dit. Heldigvis var de kollegaene våre såpass snille at de tok ballen videre, fordi vi hadde 10 minutter igjen av vaktsettet vårt. Så da tok de over, og vi kunne avslutte på oppdraget og kjøre inn til stasjonen. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!